13.3.2018. Her fanns det ikke glatt det hele tatt, for en halvtime siden. Der renner vannet fra Øyungen, ved skiltet der borte, ned i Daursjøen og videre ut i Maidalsvannet. Men tilbake til idiotien igjen. Hva er vitsen med at saltene ikke er glatt? Og 1,5 varmegrad. Det skjønner ikke jeg.